Og ubeseiret gjennom innledende. Ved siden av han, start nummer 61, Espen Bjerke, selv om han neder halvdelen av de kommer inn Omega. Tredje sporet starter 40, Tommy Håla, Konsmo i Volsheim boble. Fjerde sporet står ubeseiret, Espen Kerim og Konsmo i boble. Femte sporet, Roger Iversen, en av Fosporter, Amund Opervekta. Sjette sporet, vinner C- og B-finale. Jeg gir Erik Fredriksen, boble musikk, da er det golf, og det skjer etter første forsøk. Det går med første forsøk, og det er Konsmo boblene, så kommer Breivik på dem. Breivik kommer på dem, du sier fra Håla. Ja, men der må bli det ikke etter hvert der. Det er forsvinner, og det er for meg som ser bakfra. Er det ikke foran Åland eller omvendt? Det kan ikke jeg se herfra. Vi får ta det når vi får dem opp av dumpa. Det er Kirim, Håland, Fredrikstad går så på trea, ja. Fredrikstad jobber seg på trea her igjen. Skal du ha pallen litt hvert gjennom C og B, Fredriksen? Nei, Espen Bjerke, hvorfor er det GT1 der på? Femte, sjette ved siden av, vi er på femte GT1. Under, fire, fire, andre, fire, der, for det er Fredriksen. Og hvem andre ble med det? GT ble med. Se, da går Fredriksen opp på han. GT på trea, Håland, fjerde der borte. Er det tre mann som har vært der, og dem er i teten nå? Nei, Espen Kerim. Det er advarsel, det er på Bjerknes. Da har han ingen trafur. Det er Fredriksen, han. Tre er på GT, fjerde Håland, femte Bjerknes. Får noen av de som er bak i kameret. Nå går Håland, nå går Håland. Hvor kommer du ut dem da? Der kommer Espen Kerim, han er ingen som gjør noe med forløpig. Så kommer Fredriksen, og hvor er Håland ut? Håland ut er rett foran Fredriksen! Det er doppet Sørlandsbanen for øyeblikket. Hvis ikke skjer noe dere dopper der, det er det ikke gjort. Og det er to runder det skjer i. Espen Kerim, Tommy Håland, Erik Fredriksen, GT, Bjerknes, og så Sture Iversen bakker. Kjøtt kommer det to, både med Svidda Gura der nå. GT Breivik og Fredriksen. Kjøtt for såpass her, så kommer begge anføreren. Bjerknes som blir å skje der også. Espen Kerim nå, i klar lese en runde. Håland har fått til seg noen meter om avplassen. Så kommer Fredriksen, men der er Bjerknes også på. En gave for en GT eller en GT. Det er bare Iversen som er sjansvis på pallen. Og det er en runde med Kjøtt. Men det er tøft der om 3, 4, 5, det er kalklart. Da får Fredriksen litt problemer der borte. Så kommer da GT på. Det som er helt sikkert er å starte med EF1 nummer 1. Jeg inspekterer Sørensmann som kom små. Og inn på han er også sikkert og Tommy Håland. Det som skjer det legger bak, der er ikke avgjort. Bjerknesen legger til der, men det blir for alvorlig. Det blir Erik. Erik Fredriksen går fra C, B, 8, 3, A, I, A. Inn på fjerde, GT Breivik, 5. Espen Bjerknes, 6. Roger Iversen. Han var skikkelig bra finale. Thank you.